Hjertelig velkommen tilbake til Smink Navn, mitt navn Nordvind. Og i dag så er vi tilbake på Zoon. Men vi er faktisk ikke inn på Zoon-serveren, som dere sikkert kan se. Dere kjenner dere igjen, i alle fall du som har følt med en del på Zoon. Dere kanskje kjenner igjen området rundt. Det er veldig, veldig tett av meg her. Og dere kjenner igjen sikkert dalen, det tror jeg. Det tror jeg også absolutt. Men vi er ikke på Zoon-serveren akkurat nå. Vi er inne på en annen server. Den her har litt mer plugins. Det her er liksom, ikke akkurat Zoon-serveren, men det her er en Zoon-verden, kan jeg vel si, bare på en annen server. Fordi at det som er greia, det er jo at på Zoon så har jeg jo en gruve. En veldig, veldig stor gruve som jeg ønsker å lage en undergrunnsbase på. Men jeg har følt at jeg har ikke hatt kreativiteten nok til å bygge en hula, så jeg har måttet søke hjelp. Derfor søkte jeg hjelp til en kompis som heter Sepe, en veldig, veldig flink bygger og en veldig, veldig flink koder. Som han har hjulpet meg litt annet, vi har bygd sammen her også. Han selvfølgelig kommer med veldig, veldig masse innspill. Ja, selvfølgelig bygger jeg også. Det er ikke bare han som har gjort alt sammen egentlig. Vi har bygget litt, vi to. Så vi har kost oss. Vi brukte vel egentlig 2 timer på alt det her. Og vi er enda ikke ferdige. Jeg vil bare si det at ingenting av det her skal bli helt likt. Det selvfølgelig kommer til å bli litt mer andre ting også. Litt mer i min stil. Men også stilen her kommer jeg til å da bruke også. Så vi bruker, i alle fall her bruker vi sten. Bruker sandstein clay. Også bruker andesite og cobblestone slabs pluss stairs. Så vi får litt sånn ujevn greie ting tank, som jeg nevnt i den gangen når jeg prøvde å lage den her. Vi har i alle fall tatt og fjernet bortover her, og så har vi bare tatt og lagt på mer her. Så hvis vi bare ødelegger sånn litt her, så skjer det jo sten, basically. Så det er jo egentlig ganske enkelt og greit. Vi bare tok og fylte opp og putte litt mer her. Vi har i alle fall en gruve her, ser dere. Det holder opp gruva sånn ikke rast sammen. Og sånn her nå, sånn at det ser mer som en grotte. Vi har også litt planteliv. Her også, vi har også lys med carpets oppe her også, samtidig med andre, oi sånn, med andre farger av grey carpet. Litt mer plante her, litt planteliv, litt mer leaves og sånn. Det ser egentlig også heftig ut. Så det kan sikkert skje, her har ikke vi kommet så veldig lenger, her tenker vi å lage noe stort. Jeg vet ikke helt på hva vi tenker akkurat å lage her, for det her, vi brukte veldig, veldig stort område her, altså vi gjorde det. Her tror ikke jeg så mye, veldig mye, nei, det er ikke det, og så har ikke vi kommet så veldig mye lenger her egentlig. Men vi kan ta og gå litt nedover, for det her blir litt sånn spesiell episode. Det er veldig mange av dere som er veldig, veldig interessert i bygging, og da håper jeg i hvert fall jeg kan gi litt inspirasjon til dere med det her. Fortsatt her da, med litt sånn grotte greier, og så går bortover her, det er hold opp gruva, med litt mer planteliv her, og så kommer vi over til siste rommet. Dette er det faktisk CP som er bygget, dette er ikke jeg som er bygget, og dette er egentlig super genialt. Bare følg med, bare følg med. Så vi har masse diamanter oppe her, dette synes jeg er dritstillig, i stedet for sånne små og sånne der, så har vi en stor sånn der med masse mineraler, og her har vi da kista med building blocks, wood blocks, stone blocks, nature blocks, plant life resources, som det sikkert skjer. Her har vi kista også som vi kan putte inn. Men det som er så genialt her, det er at vi har puttet cobblestone wall under her, pluss carpets oppe her. Og hvorfor har vi gjort det, spør du? Jo, fordi at når du går oppe her nå, hvis du ser nå, så merker vi at vi går litt nødvendig oppover. Vi er liksom ikke på den rette linje. Og det vil egentlig si da at vi kan faktisk ta og se dem her litt bedre. Så vi slipper å stå helt nedi her og må zoome. Vi kan gå et hakk opp, og så kan vi se litt nøyere her, som det ikke sikkert skjer. Vi er ikke ferdige med absolutt alle sammen. Se på putta også inn en litt sånn hemmelig greie. Så bare klikker vi på blokken her, så kommer vi til en hemmelig, hemmelig gruve. Med armor stands. Her er noen glitcha blokk, så jeg vet ikke. Men det går ikke an å plasse dem oppe her, jeg skjønner ikke. Men overalt andre plasser så går det. Bare ikke oppe her. Det er kjempesnedig. Jeg aner ikke hvorfor det er sånn. I don't know. Så redstone-mekanismen er jo sånn her. Det er jo egentlig ganske simpelt. I alle fall for CP. Tetter vi igjen bare der. Sånn, og så hvis vi vil ut, hvis vi for eksempel blir stengt inn, så er det bare å klikke på den redstone her, den kommer ut. Men den her ikke aktiveres lenger, så går den tilbake til normal. Så vi kan ta fortsatt litt nedover, som vi kan sikkert se. Jeg synes det her er strange-stil, jeg. Jeg bare digger det her. Jeg synes det er rått, rett og slett. Så videre bortover her så finner vi en sånn emerald, sånn som vi hadde med diamanter på siste rommet. Nedi her så skjer det også en ved borti der som går lenger inn. Og så har du vannet her, så det ser enda fettere ut, så det ser som en sånn grottevann. Så skikkelig sånn, skikkelig grottevann.
vet ikke, grottevann som så skikkelig sånn sunt da. Nei, jeg vet ikke, jeg aner ikke. Så det også sånn der, vanlig, bortover der. Den her tror jeg faktisk skal være litt igjen lenger ned. Ja, nå selvfølgelig. Så det blir jo litt sånn, det blir jo litt bygging, og det blir jo litt artigheter, og vi koste oss egentlig veldig masse med å lage det her, så absolutt. Planteliv her også, vi må sikkert ha mer planteliv her, og bortover her så kommer vi også til litt gårdsbruk, egentlig. Her er det veldig, veldig mye planta, men det er jo for at vi, det her er jo en gård, her vet det gullrøtter og poteter og hele pakka. Den er ikke så veldig stor den her, jeg kommer sikkert til å lage noe mye mer større I grotta, så absolutt. Sammen med det her også. Men jeg synes det her ser I alle fall veldig, veldig heftig ut. Så vi kan ta og gå litt nedover. Skal vi se hva som vi har oss vente her også. Det blir vel egentlig, og det går vel egentlig det samme. Jeg synes det her kjempestil, da. Det gjør jeg jo. Og jeg ønsker jo sånn her. Går vi under her, så ser vi opp der vi så igjen. Her må selvfølgelig må vi ha litt mer planteliv. Her var det selvfølgelig veldig, veldig sånn, hva skal jeg si? Veldig, veldig tett. Skal vi se. Bare smekke opp litt I alle fall. Der, så det ikke ser helt på trynet ut. Kan vi selvfølgelig putte opp en livs her. Bare så det går litt her, så kan det være at den går litt nedover her og nedover grotta. Det kommer til å se veldig, veldig kult ut. Sånn, ser det I alle fall mye bedre ut. Man sikkert da og putter litt nedover her også. Så blir det veldig tøft, sånn som det vi har ikke kommet så veldig mye lengre egentlig. Vi har egentlig bare kost oss og har bare bygd. Her masse, masse lava. Det ser råstyr ut her da. Gjør det jo ut. Selvfølgelig. Så ja, det var egentlig så langt vi har kommet. Det kan jo være selvfølgelig at vi kommer lenger. Her selvfølgelig kan vi putte opp en svær trefarm bortover her eller bortover der, selvfølgelig. Men det sånn her jeg ønsket da selvfølgelig å ha på zonen. Det sånn å ta evigheter å få tak I. Alle andesite, alt stein, alt alt sign clay for eksempel. Her må jeg ha kaktus og lapis, så det kommer til å ta veldig, veldig lang tid det her. Og fullfør. Så men I alle fall, jeg gleder meg kjempemasse I alle fall til å starte og fullføre det her. For det her noe jeg virkelig har lyst til. Så jeg veldig lyst til å høre på hva du syns om den grotta her. Jeg vil veldig, veldig gjerne høre hva du syns. Så du får ta og legge en liten kommentar på det I alle fall. Beklager for at det her ikke blir noe sånn bygging eller noe sånn zonvideo egentlig. Men her bare skal vise dere. Det her da zonbyggverk, kan jeg jo egentlig kalle det. Basically, men det, jeg viser dere I alle fall, basically, litt på hva som dere får I vente, og hva vi skal ta og bygge. Vi har brukt faktisk kommando, vi ikke har tatt og gjort det her på alle plassene, vi har ikke gjort det. Det her kommando. Ja, sånn, der altså. Det her kommando. Så da, masse tusen takk for at du så på videoen her. Jeg håper virkelig at du fant den interessant og underholdende, og du fikk veldig mye inspirasjon fra det her. Så det var veldig kult om du kunne legge en kommentar, legge en like, gjerne klikk på abonner-knappen. Da gjerne å følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Bruk noen kjører på skjermen nå. Du finner også linker her I beskrivelsen, så gjør det litt lettere for deg å komme deg til de sosiale mediene. Så får du ha en riktig fin dag videre. Så snakkes I morgen med en ny video. Ok? Ha bra.